Hildegunn Hansen, du er informasjonssjef ved den israelske ambassaden. Hjertelig velkommen i MIF-studio. Takk skal du ha. Ja, vi må begynne med det som kanskje har preget dagen din og sett TV-bildene nå fra den 18. oktober, når Gilad Shalit kom ut fra Gazastripen og hjem til Israel. Hvilke inntrykk har det gjort på deg? Jeg må jo si at det er jo helt fantastisk å se. Det er et veldig, veldig sterkt inntrykk. Alle som har vært i Israel i løpet av de siste 5 årene, alle som har noe hatt å gjøre med Israel og israelere, vet hvor mye Gilad Shalit betyr. Og når han nå endelig kommer tilbake, så er det en sånn følelse av eufori. Endelig har han kommet hjem igjen. Så det er ikke bare en gutt som heter Gilad Shalit som kommer tilbake, men det er liksom, han er et symbol. Og at man da har fått en avtale hvor Gilad Shalit kommer tilbake på den ene siden, og på den andre siden så frier Israel en rekke fanger, palestinske fanger, som en del av de står bak ganske grove terroraksjoner. Dette blir jo kalt for liksom, en seier for den israelske solidariteten. En av våre har blitt kidnappet, og vi gjør alt for å få han tilbake. Ja. Og å se han nå er som på en måte å få se en gammel venn, da. Så det er veldig sterkt. Ja. Ja, han har jo fulgt med. Han har jo vært fremme i nyhetsbildet nå i over 5 år, nesten 5,5 år. Og 70-80% av israelerne støtter avtalen. Men samtidig så er det kanskje et flertall som frykter sikkerhetsrisikoen som følger med dette. Så det er vel en sånn ambivalent forhold. Ja, det er jo det. Man tenker jo selvfølgelig, man har det jo også i bakhodet hvilke konsekvenser dette kan få, men som sagt, det vet man jo ikke noe om. Og når det gjelder Gilad Shalit, så har vi et bilde. Vi kjenner han, vi kjenner familien hans. Vi vet hvor gammel han er. Vi vet hvor mange dager han har sittet i fangenskap. Så det blir på en måte han på den ene siden, en person som vi kjenner veldig godt, og på den andre siden så har vi da eventuelle terroroffer i fremtiden. Det var en som sa vi har Gilad Shalit på den ene siden, og så har vi på en måte talløse, ansiktsløse, navnløse terroroffer på den andre siden. Men jeg tror at nå som så følelsen er nok det at det var godt å få den hjem, og det var riktig å gjøre det. Men du er norsk og jobber på den israelske ambassaden. Det er vel ikke normalt kanskje at man ansetter folk fra der landet ambassaden er, som har en så fremstående stilling? Eller er det vanlig blant at de ansetter lokale ansatte til informasjonsroller? Det er nok forskjell fra ambassade til ambassade. På vår ambassade så har det vært vanlig at informasjonsstillingen er den norsk som har. Blant annet på grunn av dette med språket. Og det er jo også den norske kulturen og den israelske kulturen, og de to helt forskjellige realitetene, er det kanskje av og til vanskelig å bygge bro over. Sånn at jeg tror nok det er litt av tankegangen når man vil ha da en norsk i den stillingen. Men du kjenner Israel godt? Ja. Ja. Når var du første gang i Israel? Jeg var der når jeg var 17 år. Da var jeg på en sånn turisttur. Hvor vi dro rundt i landet og så viktige historiske steder. Kirker, Klagemuren, strand, de tingene man gjerne gjør. Men etter hvert så har jeg vært i Israel veldig mange ganger, og jeg har bodd der i 3 år sammenhengende. Og da studerte du der, eller? Ja, det gjorde jeg. Så jeg studerte på Hebrew University i Jerusalem. Så jeg har en mastergrad derifra. Du snakker hebraisk? Ja. Skriver hebraisk? Ja. Arabisk også? Ja, eller jeg skulle gjerne sagt ja, det gjør jeg, men dessverre så er det stort forbedringspotensial da, for å si det sånn. Jeg har studert arabisk også, men jeg bruker jo ikke arabisk så veldig mye. Dessverre, fordi det er jo et fantastisk språk som er veldig nyttig å kunne.
Men internt på ambassaden, da hebraisk arbeidsspråket ditt? Eller engelsk? Hebraisk, engelsk, norsk. Det går litt sånn, hva skal jeg si, 50-50. 33-33. Hvordan var det å leve, bo i Israel? Det var under den andre intifadaen, var det det, eller? Eller var det før? Nei, det var, skal vi se, jeg var jo i Israel en del ganger under den andre intifadaen. Den, på en måte, den var på det mest intense. Sommeren 2002 var jeg der, 2001. 2002 så var jeg på Hebrew University på samme kurs i hebraisk, og da var det jo en bombe som ble sprengt da, i kafeterien, og jeg var jo like ved. Ja. Så det har gjort et veldig sterkt inntrykk på meg. Da har man på en måte fått føle hva terror egentlig er. Ja. Det er frykt, ikke sant? Det er frykt. Usikkerhet. Og det faktisk er forferdelig ødeleggende for et helt samfunn. Ja. Men nå når du drar til Israel og terroren er betydelig redusert, føler du at det har kommet mer på avstand? Ja. Ja. Jeg tror det hele tiden ligger der. Og spesielt nå, når vi ser denne fangeutvekslingen, hvor et stort antall palestinske terrorister løslates, så er det dette noe som kommer opp igjen, ikke sant? Ja. Men allikevel så er israelerne veldig flinke til å legge ting bak seg. De er veldig flinke til på en måte å gripe dagen og gjøre mest mulig ut av den. Og det er jo noe som er veldig beundringsverdig. Man er veldig flink til på en måte å ikke la seg overvinne da, av frykten, selv om det selvfølgelig preger den. Nå er det jo veldig mange ting i den dagsaktuelle situasjonen vi kunne snakke om. Og det som jo har vært veldig mye i nyhetsbildet i september var jo palestinernes søknad om å bli fullt medlem i FN. Og nå ligger jo det, nå er jo det under komitébehandling i FNs sikkerhetsråd. Men hvordan har dialogen mellom den israelske ambassaden i Oslo og den norske regjeringen og sånn vært i forhold til den prosessen? Norge og Israel har jo en veldig god dialog. Stor åpenhet om disse tingene. Norge er jo også, har jo formannskap i giverlandskomiteen til palestinerne. Og da er det naturlig at det er god kontakt, åpen kontakt, mye besøk også. Men vet du, som kanskje kjenner mer om det som nå skjer, hvor lang tid det kan gå før det kommer en avklaring på det, eller? Det vet jeg ikke noe om. Nei. Det kan vel det gå fort, det kan ta kort tid. Det må vi nesten, det vet jeg ikke. Det er vel kamp om stemmene til de forskjellige landene, tenker jeg. Det er det nok. Ja. Men Israel og Netanyahu-regjeringen ønsker, sier de ønsker forhandlinger. Men det nekter palestinerne, eller de sier at bygging i bosetninger må stanse, eller dere må anerkjenne grensene før vi forhandler. Er det noe som Israel kunne gjort annerledes for å komme palestinerne i møte, eller? Ja, det er jo snakk om to sider. Vi har den israelske siden, og vi har den palestinske siden. Og da er det jo litt lettvint å si at det er den ene siden som har skylden. Det er klart at man har jo et ansvar på begge sider. På den israelske siden, selvfølgelig det er ting som kunne vært gjort annerledes. Det er jo en levende debatt innad i Israel også om dette. Jeg mener man har en sterk opposisjon som mener at den israelske regjeringen under Netanyahu ikke gjør nok.
Og, men i alle fall på den israelske siden så har man jo for å få palestinerne til forhandlingsbordet så gikk man jo inn i denne bosettingsfrysen. Ti måneder, hvor de sa at vi fryser all bygging i bosetninger. Hvis det fører til at dere kommer til forhandlingsbordet. Israel frøs i ni måneder. Den tiende måneden kom palestinerne og sa at kan dere ikke fryse litt til? Ja. Og da, det ble sett på som veldig problematisk på den israelske siden. Hvor seriøse er det egentlig, eller er det bare en uttalingsteknikk de bruker? Sånn at den israelske holdningen er at vi vil ha forhandlinger uten forhåndsbetingelser. Den palestinske siden stiller opp forhåndsbetingelser. Og slik har det ikke vært før. Det har vært forhandlinger hele tiden. Uten forhåndsbetingelser. Ja. Så dette er på en måte noe nytt som er introdusert. Kanskje Israel også burde satt forhåndsbetingelser, at stans i oppvigleri til terror og sånn burde stanse? Det, du peker jo på et veldig alvorlig problem, faktisk. Man snakker veldig mye om bosetninger. At bosetninger er et hinder for fred, kanskje det største hinderet for fred. Jeg tror at opplæring av barn, oppdragelse av barn, det er jo her man utdanner den neste generasjonen i å bygge fred. Og hvis man ser da på den ene siden, på den palestinske siden, så oppdrar man barn til å se på Israel som fortsatt fiende, til å se på israeler, til å se på jøder som fiender. Så er jo det noe som er veldig, veldig bekymringsfullt. Men igjen, Israel ønsker ikke å ha dette som en forhåndsbetingelse. Det er noe som eventuelt man tar opp i forhandlinger, men ikke som et krav før man går inn i forhandlinger. Nei. Og det som også kanskje kommer lite fram i den norske debatten er jo at palestinske ledere avviser og anerkjenner Israel som en jødisk stat, eller som en stat med jødisk identitet. Men det, er det et krav som dere er bred enighet om i Israel? Altså den israelske identiteten, eller Israel, er jo en jødisk stat. På samme måte som Norge er en kristen stat, det står det i grunnloven. Du har mange muslimske stater i verden, du har mange kristne stater i verden. Vi har én jødisk stat, og det er Israel. Og Israel, på grunn av den veldig spesielle historien til det jødiske folk, så er det rett og slett utrolig viktig for folket, ikke bare for regjeringen, men for folket, at Israel fortsatt vil være en jødisk stat, og vil være en slags trygg havn. Altså igjen sett i lys av historien, og også fremdeles, vi ser jo fremdeles problemer med antisemitisme i verden. Det som jeg også kunne være interessant å snakke om er jo utviklingen som vi har sett i Midtøsten og det siste drøye halve året med revolusjoner, opprør, omveltninger. Og hvordan berører det Israel? Det er jo et veldig viktig spørsmål. Og det er jo et spørsmål vi også stiller oss. Hvordan berører det oss? Vi har jo hatt et veldig, veldig stabilt og godt forhold til Egypt. En fredsavtale som har vært i 30 år. Og så vi dette folkelige opprøret. På en side så er det jo fantastisk å se at et folk reiser seg mot undertrykkerne. Egypt har jo vært et undertrykkende regime. Så er spørsmålet, hva skjer? Blir det et demokrati? Et vestlig demokrati? Så ser man også at det er andre krefter som spiller inn. Så bildet er ikke udelt positivt. Så på mange måter så er det grunn til bekymring. Vi ser jo mange radikale krefter i hele Midtøsten som posisjonerer seg. Og hele Midtøsten som har vært tross alt ganske stabil gjennom mange år, plutselig så ser vi at det kan gå i alle mulige retninger. Så det er jo veldig, veldig spennende å følge med på. Og Israel er jo til sammenligning
ganske stabilt til tross for at det jevnlig, hva skal jeg si, interne stormer. Så det faktisk et veldig stabilt land, kanskje det mest stabile landet. Hva med Syria? Der det jo drept over 3000 mennesker i løpet av noen få måneder. Hva tror dere kan skje? Tror dere at Assad-regimet vil overleve, eller? Det jo helt umulig å si. Det jo forferdelig å se på hvordan regimet behandler sine egne borgere. Yeah. De bare blir skutt. Skutt ned, meid ned. Og man har internasjonal presse har heller ikke adgang, så vet jo ikke egentlig hva som skjer. Om dette vil føre til at regimet faller, det vet vi jo ikke. Hvis vi skal se hva som har skjedd i andre regimer før, så kan det kanskje tyde på det. Hva det som kommer til å skje etterpå? Det vet man heller ikke. Syria et veldig sammensatt samfunn med mange forskjellige grupper. Så det veldig vanskelig å si hvordan det kan slå ut da. Også i forhold til Israel det jo veldig spennende selvfølgelig. Vår drøm jo selvfølgelig at Syria, Egypt og alle disse landene blir demokratier. For da har vi håp om at det vil føre til et fredelig Midtøsten. Ja, takk for at du kom. Bare hyggelig.